Didrik Solitangen, har du vært borti dette her før? Nei, jeg har ikke det, altså. Du vet hva det er? Ser jo at det er noe fisk. Det er fisk, og det er ikke bare vanlig fisk, skjønner du. Det er rakfisk. Vellagret, ser jeg. Til og med vellagret rakfisk. Har du smakt sånn før? Aldri smakt det. Tør du å smake rakfisk? Vi får se da. Okay, dette høres lovende ut. Det kan bli en minnerik sending. Velkommen til Førkveld, der du også skal få lov å bli med Dag Lindeberg på sjøen i dag. Ja, vi har flott besøk her i dag. Fra å være en vanlig gutt fra Heistad i Porsgrunn, så ble han plutselig superkjendis, nærmest over natta, som alle ville ha en del av. Didrik Solitangen, han er ute med soloalbum. Guilty Pleasures heter det. Han er blitt ganske TV-vant etter hvert, men i starten så var det en god del å passe på. Det var bare Guds lykke at jeg ble trekt ut til å være med i delfinalen i Skien. Men det jeg ikke visste, det var at når jeg kom dit, så var det så utrolig mye som jeg måtte lære meg. Jeg tenkte jo at jeg skulle komme dit og bare synge en sang. Men det var jo så mye mer. Jeg skulle få høyttaler i øra som heter In-Ear. Jeg skulle få en koreograf som skulle fortelle meg hva jeg skulle gjøre til enhver tid. Og det var kamera 1 og kamera 2 og kamera 5. Altså det var så utrolig mye. Altså jeg var ikke nervøs for alt dette her, ikke sant? Og når jeg ser tilbake på de bildene fra Skien, så ser jeg jo det at det skjelver, og det er ganske mye som som var nervøst i hvert fall. Jeg kommer til å forfølge deg en stund, den sangen her. Ja, gode minner da. Ja. Er det, så det gjør ingenting. Men du snakket jo om at det var masse ting å venne seg til i starten. Veldig mye. Nå har du kamera 1 der borte, så har du 2 der, og så har du... Ja. Det går bra nå? Det går bra, det gjør det. Det er klart man venner seg til det meste. Ja, men jeg har tenkt på det ofte, altså når en kommer sånn, for en stund siden så var det ingen som visste hvem du var. Nei, det er helt, jeg har tenkt på den reisen jeg har hatt det året her. Ja. Altså jeg husker, for nøyaktig et år siden cirka, var jo TV-aksjonen forrige søndag, og jeg husker da for et år siden skulle opp på NRK, tatt med den fineste dressjakka mi, første TV-opptreden, og var utrolig nervøs. Og etter det så bare smalt det, og så har alt dette skjedd, karrieras. Jeg har synget for Kongen, jeg har synget for alle OL-deltakerne. Jeg har kjørt rally med Petter Solberg, sunget med Solveig Kringlemoten. Jeg har vært med Eurovision, fått gitt ut CD, ikke minst. Altså, jeg mener, hva mer kan du ønske det? Er det nesten for mye av det gode? Ja, nei, jeg tåler det, altså. Jeg gjør det. Men det er utrolig mye fint. Så jeg skjønner ikke når folk spør meg om jeg er skuffet over det som har skjedd. Nei. Det skjønner jeg ikke helt. Men altså, når de spør deg om du var skuffet, så tenker du selvfølgelig på at det ikke gikk så bra i den internasjonale finalen. Men ikke sant? Der må vi tenke på Norge som helhet. Ikke sant? Vi må se for oss det at vi arrangerte en Eurovision-finale, og jeg tror nok NRK og jeg hadde i baktanken at det ville være utrolig man skulle vinne 2 år på rad. Det var nok ikke noe vi så som et mål. NRK hadde jo ikke hatt råd. Nei, ikke sant. Men uansett så tror jeg at utad Norge og Eurovision, den finalen som vi hadde der i Fornebu Arena, tror jeg gjorde et kjempeinntrykk på resten av Europa. Og jeg tror det er det vi skal være fornøyd med, og i hvert fall det jeg tenkte på, som at jeg var fornøyd med det. Men dette her med å lese om seg selv i avisene, altså se fjeset sitt på forsiden og lese om spekulasjoner om damer og kjærester og sånne ting. Det er veldig spesielt. Ja. Det er veldig, veldig rart at folk må... Er det noe man skal bry seg om, liksom? Tenkte liksom, ja. Så det er veldig rart, altså. Jeg leste en plass at du hadde fått masse gode råd av din venn Alexander Rybak. Mange gode råd, og han har jo gått veien før meg. Så han har jo vist meg mye hva jeg skal gjøre, og mye hva jeg ikke skal gjøre. Så han har vært en veldig god støttespiller, og støttet meg, og jeg kan spørre han om ting
Uansett hva det er for noe. Hva er det du absolutt ikke skal gjøre, som du har fått råd om? Nei, det er vel ikke, han har vel ikke sagt noe som jeg absolutt ikke skal gjøre, for jeg tror han er veldig sånn åpen på det at gå din egen vei og gjør det du måtte føle for, men han er veldig god å ha når når gode råd er dyre, er ikke det du sier? Jo, det er vel noe sånn. Guilty Pleasures heter altså albumet ditt, som nettopp har kommet ut nå. Ja. Hvordan er det å liksom debutere som i popbransjen da? Når du kommer fra en Jeg synes jo det er helt rått. Altså, for meg så har det her vært en guttedrøm siden jeg var liten. Altså, jeg husker første opptreden jeg hadde, da sang jeg Robbie Williams' Feel. Det var den første opptreden jeg gjorde. Og den gangen så husker jeg jo at han var liksom det store idolet mitt, og liksom entertainer, og liksom han var liksom top notch. Jeg ble jo på en måte ledet inn på den klassiske veien etter hvert, så dette her var jo, nå får jeg lov til å gjøre det jeg drømte om den gangen, og for så vidt drømmer om fortsatt, nå har jeg gjort det, og er superfornøyd med det da. Så det er veldig gøy å nå sitte med en fysisk plate. Altså, det var noe med å gi ut en egen låt, sånn som under Eurovision. Men da var det på en måte ikke noe fysisk. Nå er det noe du kan holde i hånden. Nå kan jeg holde det i hånden, det er veldig spesielt altså. Vi skal høre på en sang, vi skal se en video som du har laget med den ene sangen som heter Cold Words, som du har skrevet sammen med Silje Nergård, som for øvrig kommer hit til Førkveld i morgen. Vi hører litt på den, og så snakkes vi igjen litt etterpå. Where does love run to? Where does the magic hide? Were you my chosen one? Now I can't decide. Promises broken, fear and trust collide. Words spoken with no when cold words fly, we go where angels fear, no one to help us here. The windows open wide, cold words, it's freezing here tonight. Lost in the twilight, between light and dark, I've been soul searching in circles through the park. Came home as the sun rose on our empty bed, regretting the things we said when cold words fly. We go where angels fear, no one to help us here. The windows open wide, cold words, it's freezing here tonight. Cold World, altså. Cold Words, mener jeg, fra Guilty Pleasure, som er altså det nye soloalbumet ditt. Nye debut, vet du. Det er debutalbumet ditt, for all del. Er det typisk for plato, det vi hørte her? Det er nok en plate preget av mye rolige sanger, Ja. det er det. Så det er ikke noe, hvis du skal ut og rocke, så er det ikke noe du kjøper. Men hvis du har lyst til å slappe av og kose deg hjemme, så er dette en plate absolutt du kan sette på. For rolige kvelder hjemme med kjæresten, så er dette her. For eksempel. Ja. Kritikkene har jo vært litt sånn lunkne. Går det inn på deg? Nei, altså jeg synes jo at det er fint at de hele tatt har, altså jeg må jo tenke som så. Du ser det store, så er det jo ganske ålreit at to av Norges største aviser har faktisk tatt seg bryet med å gjøre en anmeldelse.
Og satsa virkelig inn i det. Så det jo det man må tenke på, og det mye bedre enn at de ikke hadde gjort det. Så får vi heller overleve en dårlig terningkast. Men når du synger i den sjangeren som du gjør, altså ballader, popballader og sånt, og når du liksom har ballasten fra Grand Prix, tror du det kan nærmest være et handicap, at det hefter ved deg? Altså det klart at den sjangeren som jeg stiller i, jo ikke akkurat noe som kjent for å få gode kritikker. Så jeg visste jo fra før eller hadde blitt fortalt at du skal nok ikke forvente deg toppkarakterer. Og det var veldig greit å ha i bakhuet når jeg fikk rulleterninger også, selvfølgelig. Så jeg regnet med at det får bli som det blir. Og så har jeg fått gode tilbakemeldinger fra fansen, og det på en måte det som betyr noe. Så i hvert fall få et lykke til herifra, og tvi fremover. Tusen hjertelig takk. Så skal du være med oss senere i sending og smake på rakfisk da. Ja, jeg får prøve. Men du, SMS, Tom, det noe du bruker mye? Skriver du mye SMS? Jeg skriver nok en del SMS, ja. Du kjapp? Nei, jeg så dårlig. Og jeg klarer bare å skrive, hvis jeg begynner å skrive SMS, så klarer jeg ikke å gjøre noe annet. Ok. Da blir det helt stokker, jeg greier så vidt å gå, jeg da. Multitasking, ikke de greier. Altså. Nei. Grunnen til at jeg spør at til helgen nemlig så det et spesielt arrangement i Oslo. Da skal Norges kjappeste SMS-tomler kåres der.